Søgne Musikkorps skal ut på en lang reise søndag 15. november. Fra Rondane til Broadway via diverse europeiske hovedsteder. Og hovedreiseinstruktøren, det er da Benedikte Ribe. Og alt fra bojarenes inntogsmarsj til noen virkelige Duke Ellington-svisker. I Feel Pretty. Og dette er jo noe av det mest vågale som er framført av Søgne Musikkorps på år og dag, og vi vil også overgå de mest suspekte delene fra Salomos høysang gjennom denne konserten. Så kom og løp og kjøp billetter, og vi må fylle opp, det er plass til 750 tilskuere i Søgne Hovedkirke. Og velkommen alle sammen. Ja, her har vi altså Benedikte Ribe, født i 1988 i Kristiansand. Dette er stort. Ja, ja, men det er ikke klinikk her ute. Men ble du født hjemme? Nei. Nei, ja. Men dette er jo stort å ha deg med. Takk. Ja, og du gir jo voldsomt, og vi blir jo kjempeinspirert av det. Men hvordan har du havnet i denne bransjen her? Uff, nei, si det. Ja, men du er ikke uff, det er jo kjempe. Jo da, det er veldig gøy. Det er fryktelig stas, men det er utrolig tungt og tøft. Og masse jobb. Både sangmessig og mentalt, psykisk og fysisk. Og nei, men det startet vel. Som jeg har jo sagt tidligere, så var jeg sånn helt ok på skolen. Følte ikke at jeg hadde... Liksom, jeg hadde ikke noen sånn fag som jeg mestret, sånn, som var best på i klassen, for det var alltid en som var best i matte, og i engelsk og norsk. Og så begynte jeg på piano som liten jente, og så fikk jeg lov til å synge mer, for jeg syntes det var gøyere. Og så fant jeg ut at der følte jeg meg veldig hjemme, og fikk lov til å liksom utforske med både personlighet og identitet. Og så begynte jeg vel på sangundervisning privat, da jeg var 12 år, hos Anne-Margrethe Gluck. Ja. Som var en... da sang masse opera, og hun introduserte meg for dette landskapet. Ja. Og da ble jeg helt frelst. Ja. Ja. Men hva er det med dette landskapet? For det er jo... Altså, det er jo ekstremarten av sang, dette her. Det er ikke noe sånt pop og sånne ting, altså. Men dette her er liksom... Dette er sang, Benedikte. Det er jo på mange måter ekstremsport. Du har jo det som jeg prefererer veldig godt med opera er, for det første, du har veldig mange ulike sjangre innenfor opera. Og du finner alltid på en måte hvor din stemme, hvilken sjanger innenfor opera din stemme tilhører. Og så er det en, for meg er det en smeltediger hvor alle mulige kunstformer samles. Du har både det visuelle, det auditive, du har dans, du har sang, du har drama, teater, du har kunst. Ja, det er magisk. Og så er det siste spørsmålet. Vi er jo amatører blåsere, sånn, liksom, på dette her. Og hvordan er det å synge sammen med nesten 40 blåsere i et sånt rom som dette her? Og jeg sitter jo her og spiller selv, og jeg hører du ligger altså over, altså vi hører deg gjennom nesten 40 blåsere. Men hvordan får du det til, altså? Det er så klart veldig, veldig hard jobbing. Alle timene på øverrommet som er på en måte... tilbringer alene og går glipp av masse sosiale kvelder og hyggelige ting, så til slutt så begynner liksom det tekniske å sette seg, og i høst så merker jeg at nå er vi på G, men å synge med Søgne Musikkorps er jo utrolig gøy. Ja. Jeg digger det, jeg synes dere er kjempeflinke, og jeg merker at vi gjør hverandre gode alle sammen, og vi hjelper hverandre, og
Så jeg gleder meg stort, og det er en stor ære å få være med på dette prosjektet. Tusen takk. Men du, altså, når du øver, da er det ikke snakk om at du holder på 10 minutter, en halvtime til dagen, regner jeg med? Nei, først er det er 2 timer hver dag med stemmen. Så jeg begynner 9:30, og ja, cirka 12 så er jeg ferdig. Og så er det å sette seg gjerne på en kafé i Oslo, hvor jeg blir inspirert av mennesker og arkitekturen og alle byggene. Og så sitter jeg der alene og pugger tysk, fransk, italiensk, tjekkisk, alt dette som var hvilket repertoar jeg holder på med. Og så må jeg oversette, jeg må lære meg uttalen, jeg må jo vite hva jeg synger om for at jeg skal kunne formidle det. Jeg må vite om librettisten, altså dikteren, og jeg må vite om samfunnet, hva som skjedde den tiden, for eksempel Mozart skrev Figaros bryllup, hvordan politiske påvirker han sin tekst og musikk. Og så jeg jobber vel kanskje 8-9 timer gjennomsnittlig hver dag med å grave meg ned i dette universet da. Det merker jo vi. Og nå har vi altså lagt egentlig introen til den nye hovedscenen på N24-7. Så her blir det altså en 6 timers aften innbakt med masse musikk av Benedicte Riepe. Er det noe du vil edde til slutt her? Jeg vil lære det. Ja, jeg håper jo at det kommer masse folk på denne konserten. Det hadde jo vært, vi må jo prøve å slå rekord. Så håper jeg virkelig at Søgnes folk tør å smake på opera og klassisk musikk. Og så håper jeg jo at mange kommer på nyttårskonserten, hvor jeg skal få lov til å synge med Agder Symfoniorkester. Og ja. Så bra. Og Agder Symfoniorkester, det er jo også her i kultursalen. Og dette konserten med korpset, det er altså i Søgnes mest akustiske rom, nemlig Søgne Hovedkirke, den 15. november, nå i år. Og det er altså Benedicte Riepe, hovedingrediensen i konserten. Velkommen!